Vi har lært om to typer rekker. Det aritmetiske rekker, og det geometriske rekker. Vi skal nå i løpet av de neste 10 minutter oppsummere hele kapittel 5 på bare disse to slidene, eller to formene her nå. Utifra dette her så skal vi greie å oppsummere hele kapittel 5, og samtidig også si veldig mye om kapittel 6, som dreier seg om serielån og annuitetslån, altså finansmatematikk. Og det aller meste, det ligger her nå. Og da har jeg lyst til å starte med spørsmålet. Hvilken av disse her to situasjonene, aritmetisk rekke og geometrisk rekke, konvergerer, og hvilken divergerer? Det kan vi egentlig se og finne ut bare ved å stirre på de formlene som står på tavla her nå. Alt sammen ligger innebygd mellom linjene her, egentlig ikke mellom linjene heller, men alt ligger innebygd her. Så hvis vi forstår ligningene, så får ligningene som på tavla her, som også i sin helhet står i formelsamlinga, så har vi skjønt hele kapittel 5 og mesteparten av kapittel 6. Da er spørsmålet, hvilken av disse her to situasjonene konvergerer, og hvilken av disse to situasjonene, og hvilken divergerer? Konvergerer og divergerer, hvilken av disse to tilfellene? Det vi da snakket om, at dette her, det første vi ser, at dette jo en endelig sum. For det jo, vi skal summere en antall ledd her nå, og vi skal summere en antall ledd her nå. Så S jo en bra notasjon, S for sum. Summen av de en første ledda gitt ved pam, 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 pam. Og summen av en første ledda i en geometrisk rekke gitt ved dette. Når vi da snakker om konvergens og divergens, da mener vi når vi summerer uendelig mange ledd. Når vi summerer uendelig mange ledd i rekka, vil da hvilken av disse to her vil konvergere, og hvilken vil divergere? Konvergere og divergere, hvilke? X eller K? K, ja. Så da, den her, det hun sier da, det da at den her geometriske rekke, den vil konvergere dersom kvotienten K, altså en faktoren der, mindre enn 1. Absoluttverdien mindre enn 1, det betyr at den ligger mellom minus 1 og pluss 1. Da den her OK. Og da vil den her konvergere, altså gi noe fornuftig sluttsvar. Det riktig. Og da vi halvveis. Det helt rett. Men en liten ting før vi går videre, eller la oss først ta konvergere og divergere. Så det helt riktig, den der kan potensielt divergere, forutsatt at kvotienten K, vi ser det står K her, forutsatt at kvotienten K, den her, altså denne, mellom minus 1 og 1. Kan endepunkter, altså pluss 1 og minus 1, være en del av dette? Gjelder den formen akkurat i endepunkter K like 1? Nei, for da ser vi at da blir det 1 minus 1, og det 0, og det ikke lov. Men gjelder den for 0,99? Ja, det gjør den. Da er vi halvveis. Da har vi funnet ut at den der, den konvergerer, kan gjøre. Hvis vi skal skrive det veldig kompakt, så skriver vi sånn. Konvergerer for K ligger mellom minus 1 og 1. Og som sagt, vi kan også skrive sånn, K ikke lik 1,
Men det står jo egentlig her, siden vi ikke har mindre enn eller lik. Vi har ikke mindre enn eller lik, bare ekte mindre enn. Og derfor så ikke endepunktet går like enn med. Så gyldighetsområdet til denne formelen kun når k mellom minus 1 og 1. Da og bare da gir den her et endelig svar. Når vi tar med uendelig mange summer. Det rett. Da vi halvveis. Så her har vi konvergens. Det rett. Hva kan vi si da om den andre aritmetiske? Hva kan vi si om den faktisk relativt generelt? Hva kan vi si om en aritmetisk rekke? Konvergens, divergens, det det dreier seg om her. Hva kan vi si om en aritmetisk rekke? Konvergens, divergens. Den vil alltid divergere, bortsett fra det trivielle tilfellet, når denne null. For da bare legger vi på null hele tiden, og første ledet null. Altså vi bare summerer nuller da. Og det har ikke spandert på å nevne her engang, for dette så uinteressant, at det ikke nevnbart. Så den her, den divergerer. For alle det forskjellig fra null. Så den her vil alltid divergere, den her vil alltid bli uendelig. Ja, og det det hele. Den her vil alltid, bortsett fra trivielle tilfelle, divergere. Den her kan gjøre begge deler. Så den her mye mer sofistikert. Den her den kan konvergere i intervallet der, men divergere for absoluttverdien av k større enn eller lik 1. Og det gule jeg har skrevet her, det egentlig det samme som den figuren der. Så det betyr at den her mye mer sofistikert. Her kan eller kan den ikke divergere. Den kan eller kan ikke konvergere. Avhengig av verdien på den kvotienten k. Ok, hvorfor har jeg skrevet to formler her? Den her har jo bare en. Og den ser sånn ut. Men her har jeg skrevet en annen formel. Det bare en alternativ måte å skrive det etterpå, eller hva dette her for noe? Hvorfor har jeg to her og ikke to der? Her har jeg bare en formel. Men her har jeg to. Altså at summen gikk ved den her eller den her. Hvorfor? Ja, når k er lik 1. Når k er lik 1, når vi akkurat er her. Akkurat er her. Når k er akkurat lik 1. Da har vi et sånt rart tilfelle, men da er denne lik 1. Ja, men da er alle sammen lik. Hvis alle ledder er lik, betyr det. Da har vi et sånt rart tilfelle som ikke er så veldig interessant. Derfor så har vi en egen formel for det. Det er nesten så jeg vil skrive den her i en parentes. For den ikke så veldig ofte brukt. For hvis alle ledder lik, så det ikke så interessant. Det riktig. Ok, men så skal vi se på den summen når denne går mot uendelig. Og hvorfor sier jeg at denne formelen her og alt det som står her inneholder egentlig alt vi trenger? I kapittel 5, og mye av kapittel 6 også. For på hvilken måte ligger det innebygd her på en måte, den uendelige summen? Altså, la oss ta
uendelig sum. Nemlig, den kaller vi bare S uten noe indeks. Vi kunne ha kalt den S uendelig. Men det gidder vi ikke. Vi late, og så skriver vi bare S sånn står uten noe indeks. Og når det ikke står noe indeks der, når det ikke står noe N, da betyr det, da mener vi at det uendelig. Det ofte notasjon i hvert fall. Så S uten indeks, det betyr at da har vi uendelig mange led, og den formelen vi kom fram til på tirsdagen, den kan vi skrive ned på strak arm, uten mellomregning, kun basert på det som står på tavla. Hvorfor kan vi det? Og hva svaret? For en geometrisk rekke, for det kun det som interessant, skal jeg til å si. Det kun det tilfellet her som interessant, for at alt det andre divergerer jo. Så av de to tilfellene her, så egentlig bare dette så interessant i forbindelse med uendelig antall summer. Forklar meg hvorfor jeg bare kan skrive opp på strak arm S-en her, et eksplisitt uttrykk for S i den grensa, når vi tar uendelig antall ledd, og det kan jeg skrive opp på strak arm basert på det som står på tavla. Hvorfor og hva svaret? For det første, hvis vi skal ha sjanse å konvergere og få et fornuftig svar, så må vi i hvert fall være her. At k'en er mindre enn 1, et eller annet sted. Absoluttverdien av k er mindre enn 1. Det betyr at vi kan være alt fra minus 1 til pluss 1, men ikke akkurat denne punkten. Men for eksempel en halv går fint. Eller minus en halv går også fint. Hva skjer med den her? I den grensa når n antall ledd går mot uendelig. Hva skjer med det uttrykket her? Hva skjer med denne? Hvis k'en er lik en halv for eksempel, og n går mot uendelig. Hva skjer med det uttrykket der? Hva skjer med denne? Forutsatt, og vi er helt avhengige av at k'en er mindre enn 1, og så skal vi ta uendelig antall summer, altså n går mot uendelig. Hva skjer med den som jeg ringer rundt her? Husker dere det jeg skrev i går her? Hvis det eksempel var en halv oppe i femte, så var det en halv gang, en halv gang, en halv gang, en halv. Og hva blir det til slutt? Hva vil den her gå mot når n går mot uendelig? N går mot uendelig, og k er mindre enn 1. Hva vil den ringer rundt her går mot? Den går mot null, ja. Med andre ord, det eneste det som overlever, er alt det andre, for den er jo null. Det blir null minus en, altså delt på denne. Så summen her kan jeg se på strak arm, blir dette A1 delt på 1 minus k. Ferdig. Trengte ikke noe utregning engang. Skrev det opp på strak arm, basert på dette. La meg gjenta det jeg sa innledningsvis. Alt vi trenger i kapittel 5 og mesteparten av kapittel 6, ligger i disse formlene her. Bare vi greier å skille de to, aritmetisk og geometrisk, og huske på at i uendelig sammenheng så går det alltid, divergerer den her alltid, og den her skjer litt forskjellig avhengig om k er større enn 1 eller mindre enn 1. Så den er litt mer sofistikert, her går det åt skogen alltid. Men har de gjort det her rett da?
Hvor blitt av minusen her da? Minus 1 står det her. Og så står A1 foran. Det her faktisk rett? Eller har jeg gjort en fortegnsfeil? Hvor minus 1 her da? Dette riktig? Så det blir 0 minus 1 jo minus 1. Hvor minusen den her da? Skal det være en minus her? Jeg ganger med minus 1 da, for hvis vi ser her, her står det k minus 1. Og hvis du bytter om rekkefølgen der, så er det samme som at det blir en pluss der da. Så her står det k minus 1, men her står det 1 minus k. Og da tok jeg på en måte og tok livet av den minusen der. Bare vår situasjon. Så la oss se på det der. Minus 1 delt på k minus 1. Så tar jeg det lik. Og så tar jeg gangen med minus 1 oppe og minus 1 nede. Minus og minus til pluss. Og så blir det den gangen den. K gange minus 1 er minus k. Og minus til pluss. Pluss 1. Og det ligger 1 delt på 1 minus k. Da vi ferdig med kapittel 5. Jeg tror det var kursets korteste kapittel, og hele kapittelet kan summeres opp her. Det elegant. Da går vi på 255, nytt kapittel, finansmatematikk. På kapittel 6, mener jeg. Kapittel 6, finansmatematikk. Hvordan fag har dere finansmatematikk i? Det noen som har finansmatematikk allerede nå dette semesteret? Det et fag som tar det opp som tema? Driftsøkonomi? Eller får dere det senere? Ok, finansmatematikk, da starter vi med 256 og ser faktisk på en oversikt som jeg synes er veldig hensiktsmessig å se på selv. La oss slå opp der og starte på toppen. For det her blir det så mange formler, og det blir så mange spesialtilfeller, og det blir så mange caser, at det avgjørende nå er rett og slett å ta romslippet ut i verdensrommet og se ned på jorda og få et verdensbilde. Å få det verdensbildet, for det så mange detaljer nede på jorda at vi har ikke sjanse å huske alt sammen. Men det å få verdensbildet er viktig, altså det makroskopiske bildet om du vil. Og det vi skrev ut her, som vi akkurat visket ut, at hele kapittel 5 og det meste av kapittel 6 kan summeres opp i bare to forskjellige situasjoner, aritmetisk og geometrisk. Det er en god hjelp for å få en oversikt over faget. I forbindelse med finansmatematikk så starter vi ofte med rekka, og det to typer rekka, det aritmetisk og geometrisk. Og så husker vi at vi kunne skrive i det aritmetiske sammenheng, så husker vi at vi kunne skrive den n-te leddet på den måten der. Men hvordan kunne vi det? Er noen som husker det? La oss kladde litt. For jeg mener jo det å huske at en aritmetisk rekke, hvis du husker det rett, aritrekke, den var jo gitt ved ai pluss 1 er lik ai pluss d.
Det var jo definisjonen. Def om du vil. Men det jo ikke det samme allerede. Det jo ikke samme måten å skrive det på. Så hvordan kommer vi derifra til dit? Dette der faktisk definisjonen av en aritmetisk rekke? Dette her vi enige i. Så dette her definisjonen av aritmetisk rekke. Det at differansen mellom to påfølgende ledd er lik differansen D, som konstant. Så det greit. Men her sier jo noe annet. Eller? Det ser ikke spesielt likt ut da. La meg se hva som foregår her. La meg skrive ut eksplisitt. A2 lik A1 pluss D. Den kjøper vi. For det jo rett herifra. Så går vi en ting til. Et steg til. A3, det lik A2 pluss D. Stemmer ikke? Nå må vi bare bruke formen. Ja, men A2, den står jo her. Så det betyr at vi kan ta en karen der og flytte inn dit. Da får vi A2 her pluss D. Og A2, det da A1 pluss D. Og da ser vi at vi har A1 først, pluss, og så sa 2D igjen der. Så A3 kan uttrykkes ved hjelp av eneren pluss 2 ganger D. Med andre ord, når det står 3 her, så står det 2 der. Hvis det hadde stått 17 her, her nå i stedet for, og så hadde vi gjort denne prosessen her 17 ganger, hvilke tall har stått der? 16, ja. Med andre ord, det vi kan skrive, at det her, det ekvivalent med å si det at A, I pluss 1, lik A1 pluss I gange D. Sånn, for hvis den her 17, la oss ta et eksempel, I lik 16, så det her A17 lik A1 pluss 16 gange D. Enig? Men den her, den fortsatt ikke helt på den formen der. For det fortsatt ikke til å stemme. For der står det N, og her står det I pluss 1. Og her står det I, og der oppe står det N pluss 1, N minus 1. Vi får det ikke til å stemme. Ja, men den indeksen her, det bare en summasjonsindeks. Jeg kan jekke den summasjonsindeksen et hakk ned, og si det at I pluss 1 bare går over til I, altså trekker fra 1 over hele tiden, over hele fjorda. Da får vi at den her bare blir I lik A1 pluss. Men da hovedpoenget at den der skal være et hakk mindre enn denne. Altså hvis den 17, så blir den 16. Det poenget. Slik at det som står her, og det som står her, der skal det være ett hakk mindre. Så hvis det I der, da må det være I minus 1 der, altså hakket mindre. Det smaker behag. Det har bare gjort et skift, og det lov.
I stedet for å begynne å summere på 1, så kan vi begynne å summere på 0. Så dette egentlig ingen big deal. Konklusjon. Det der på projektoren og dette samme tingen. Det bare to måter å skrive en og samme ting på. Neste. Hva som har skjedd her nå da? Er noen som ser det? Hva det vi har gjort her? Noen som ser hva vi har gjort her? Vi har et uttrykk for A1. Hvor har vi fått det fra? Hvis vi ser her, her A1. Og så ser vi sånn. AN lik A1 pluss N minus 1 gang det, den har vi blitt enige om. Det det faktisk det samme som definisjon. Men hvis vi nå vil løse med hensyn på A1 alene, så bare flytter vi den over, og da kommer den her opp med en gang. Gidder ikke å skrive mellomregnet en gang, bare smeller det opp. Her en ren styremetode, trenger ikke noen mellomregning en gang. Kan kanskje gjøre en mellomregning et par ganger i livet, så vi har det i blodet. Men deretter så det nesten bare styremetoden. Uansett type lån, så kan det skrives som terminbeløp, er lik avdrag pluss rente. Og det samme kan vi skrive, uansett om det det ene eller andre type lån, så det alltid terminbeløp pluss avdrag rente. Terminbeløp, avdrag rente. Forskjellen på om det serielån eller annuitetslån, som de to forskjellige lånene vi skal se på i kurset her, og ingenting annet. Serielån, annuitetslån. De beskrevet ved hjelp av en aritmetisk rekke og geometrisk rekke. Med andre ord, se symmetrien her. Hele kapittel 5 dreier seg om to typer serier. Aritmetisk, geometrisk. Så går vi videre til kapittel 6. Det dreier seg om to typer lån. Serielån, annuitetslån. Helt symmetrisk. Så det ene lånet, som kalles serielån, som den type lån der avdraget konstant, det skal vi se ganske snart, skal beskrives av aritmetisk rekke. Og et annuitetslån, som en andre type lånet, som fortsatt kan skrives på en form av terminbeløp, avdrag pluss rente, men der terminbeløpet derimot, ikke avdraget, men terminbeløpet fast. Det kan beskrives ved hjelp av en geometrisk rekke. Og da aner vi kanskje litt tegninger her, at for eksempel om vi skal regne ut renta til et av de typer låna, så må vi jo summere renta den første termin, pluss renta termin 2, pluss renta termin 3, pluss renta termin 4, og så videre. Og et naturlig spørsmål å si, ok, la oss si at vi betaler tilbake lånet til 20 år. Hvor mye rente har vi betalt summen av alle rentene de 20 årene? Ja, det er jo sum 20. Ja, men vi har jo en formel som vi dessverre har visket ut her da, for sum 20. Det er jo bare å bruke en formel. Vi summerer ikke alle 20 leder, for da holder vi på en halvtime. Vi bruker jo formelen som vi hadde i kapittel 1. Og det var egentlig bare to formler vi hadde. Summen for aritmetisk og geometrisk. Det var egentlig bare to formler vi hadde. Så det vi skal regne ut da, det summen av totalrentebeløp.
Og da husker vi at aritmetisk rekka, altså serielån, der det ikke så mye detaljer. Det ikke så mye rikdom, detaljrikdom I aritmetiske rekker. Så her har vi bare ett uttrykk. Mens for et annuitetslån som beskrives av en geometrisk rekke, som var litt mer komplisert, der vi hadde en kvotienten K og så videre som måtte være mindre enn 1, der det mange mer detaljrikdom som vi kan regne ut. Oppsparing, nåverdi, terminbeløp og totalrente. Så her ser vi det at mens vi på den ene siden bare har en renteformel en serie, ikke det fornuftig å kalle det da, siden det serie her, så kaller vi rente etter en beløp serie. Vi skjønner jo allerede nå hva det her betyr. Notasjonen ekstremt viktig, og bare det å stirre på notasjonen, så står det egentlig alt vi trenger. Det nesten utrolig. La oss se på det her. Det her det står for rente. N, jo, det hvis vi har N antall terminer. For eksempel, vi skal betale tilbake studielånet vårt I løpet av 20 år. Da N lik 20. Det greit. Ok, hva slags type lånet det her? Jo, da kaller jeg det bare serie her oppe. Og nå har jeg brøtet litt av den. Hvis dere har vært oppmerksom nå, så har dere sett at jeg har brøtet litt av min egen notasjon. Vi ser at her det eksponent, og her det navn. Men problemet mitt her da at den N her nede, det betyr at det summen av N antall terminer. Derfor så har jeg Rn her nede. Derfor skriver jeg sånn, Rn, sånn som dette. Jo, men jeg vil jo skille på om det serielån eller annuitetslån. Så jeg vil skvise inn en serie eller en ann, sånn som vi gjør her, for annuitet. Ja, men da, hvis det jo bare et navn på en måte, for å skille det ene fra det andre, men det har jeg jo brukt opp der. Det var fryktelig dumt. Og da må jeg gå litt, kompromisse litt på mine egne, avvike litt fra mine egne prinsipper. Det da at, ok, da skriver serie her. Selv om, men det betyr ikke opphøyd I serie. Det betyr ikke opphøyd I serie, skal jeg til å si, for det må være opphøyd I et tall da. Eller det for så vidt en variabel. Så der var litt brudd på prinsippene mine. Men nå vet dere om det. Det veldig hensiktsmessig da. Hvis dere ser her at en serie, ok, vi dreier som serielån, rente. En ann, ok, det annuitetslån, rente. Jeg kunne kanskje ha skrevet sånn komma serie. Men da ble det så fryktelig langt uttrykket. Så det smak og behag. Greit. 6-2, aritmetisk rekke. Nei, ja, aritmetisk rekke. La oss gå dit. 6-2. Arit. Rekke. Da starter vi der først. Så nå starter vi på den første halvdelen. Aritmetisk rekke. Og et lån kan alltid skrives som terminbeløp. Lik. Avdrag. Pluss rente. Et serielån, og det samme som serielån. Jeg skriver sånn som det her. Et serielån, det karakterisert ved at denne avdraget konstant. Men hvis du skal betale tilbake et lån, la meg kladde litt på siden her. La oss si at K0, la oss si at du har et lån på 2 millioner. Nok. Og så skal du betale det på 20 år. Det blir 2 millioner delt på 20. Da må vi betale 200 000, nei 100 000
I avdrag hvert termin. Eller hvert år, 100 000 I året. Hvis vi skal tilbakebetale 2 millioner på 20 år, så betyr det at vi tar bare 2 millioner delt på 20, så da må vi ha 100 000 I året. Så hvis vi betaler tilbake 100 000 I året over 20 år, da har vi innfridt lånet og betalt tilbake de 2 millionene vi skylder banken. Altså, det en fryktelig enkel formel for det her, som vi ikke trenger å utlede en gang. Det bare K0 delt på N generelt. Så det her blir bare K0 delt på N. Når vi snakker om et serielån der avdraget konstant, så det bare K0 delt på N. Da har vi innfridt lånet som sånn, i tillegg til de 2 millionene, så skal selvfølgelig banken ha rente. Så det her bare at vi innfridt lånet som sånn. Det må vi jo selvfølgelig. Men I tillegg til det så kommer rente, pluss rente. Så den det vi skal prøve å finne nå. Og la oss se på et tilfelle der vi nå utleder 6, 2, 1, rente, R, N, serie. Nå skal vi utlede den her, og nå ser vi bare på et spesialtilfelle at N lik 3. For hvis vi skjønner n lik 3, så skjønner vi tegningen når vi har n antall terminer. Men 3 såpass håndterlig at da har vi kontroll på ting, og så generaliseringen åpenbar. Så jeg har veldig lyst til å tegne opp et diagram da, som jeg har lyst til at dere skal lære dere å tegne. Sånn. Sånn. Og sånn. Så la oss si det at her K0. For eksempel 2 millioner. Så hvis du tar opp 2 millioner I lån I banken, så får du 2 millioner ved et tidspunkt, for eksempel år 0. Da får du det I banken din, og det de lånte penger. Så går det ett år. År 1. Så her har du 2 millioner I banken. Og du har 2 millioner I banken I hele det første året. Men så kommer du hit nå. Og da må du gjøre ditt første avdrag. Så her første gangen etter ett år, så når du gjør ditt første avdrag, og da må du betale inn 100 000 til banken. Så her, og da står du igjen med 1,9 million. Så her har du da K0 minus K0 delt på N. For K0 delt på N, det jo 2 millioner delt på 20, som 100 000. Så det betyr at du har 2 millioner minus 100 000 som du må betale inn da. Så det betyr at her, vi skriver her, altså, 2 mil sånn. Så her har vi 1,9 mil. Så her trenger vi bare å betale rente for 1,9 mil. Så det her da år 2. Ok, greit. Så kommer vi hit. Jo, men da har vi 1,9. Men her må vi betale en ny 100 000 inn. For det betyr jo at vi hvert år må betale 100 000 I avdrag. For banken skal jo ha tilbake pengene sine. Ok, men da her har vi da K0 minus 2 ganger K0 N. For da har vi betalt inn 2 avdrag. Og da har vi her 1,8 mil. Så det her år 3. Og så når vi akkurat her nå, da det K0 minus 3 ganger K0 delt på N. Jeg tror jeg har lyst til å bruke litt andre tall, for dette var ikke så gode tall. Så hvis dere har muligheten til å viske, så har jeg lyst til å bytte ut 2 millioner med litt andre tall, slik at ting går opp akkurat. Beklager at det ble litt frem og tilbake, men sånn det hvis vi tar ting på strak arm av og til.
Så det jeg har lyst til, det at vi har et lån på 30.000 I stedet for. Beklager dette her. 30.000 nok. Og det skal betales på 3 år. Man tar litt trening her da for å se at det fungerer på litt forskjellige tall. La oss ta da K0 del på N. Hva blir avdraget, det årlige avdraget, om vi tar opp et lån på 30.000 kroner? Og vi skal ha et fast avdrag I løpet av 3 årene på en sånn måte at lånet innfridd etter 3 år. Hva blir det faste årlige avdraget da? Det hoderegning. 10.000, ja. Altså, det blir 30.000 delt på 3 nok. Og det lik 10.000. Det helt rett. Så det betyr at her, hva skal stå her? Noen sier 20, noen sier 30, noen sier 10. Hva skal stå der? 10.000 noen som foreslår. Hva skal stå her? 30, ja. Fordi at du får jo 30.000 her, og det får du beholde, skal jeg si, det første året. Så kommer du hit nå. Da det neste år. Da må vi betale inn ett avdrag. Så da har vi 30.000 minus ett avdrag på 10.000. Og da blir det her selvfølgelig 20. Ja, nå har jeg ikke plass til nok her da, så det får bare bli 20.000. Ok. Og her blir det hvor mange? Da har vi, kommer vi hit nå, her har vi 20.000 I banken, men så må vi ta inn ytterligere et avdrag. Og da blir det 10.000. Og så kommer vi på det tredje og siste. Så her, år 3, har vi 10.000 kroner til DISP. Men helt på slutten her, på slutten av år 3, akkurat nyttårsaften, år 3, da må vi betale vår siste 10.000 inn. Og da har vi den siste 10.000, og da det her lik null. For da blir det her 10.000 kroner. For dette her jo lik 10.000. Og hvis vi har betalt 3 ganger inn sånne 10.000 kroner, da har vi innfridd 30.000. Så det her lik null, betyr innfridd lån. Så det betyr at vi har betalt inn 3 ganger avdrag, og hver av dem et fast konstant beløp på 10.000 spenn. Så legg merke til en ting. At det her jo første året. Og, så det tar 3 år. Så hvis vi nå skal prøve å finne ut, og da spør jeg spørsmålet, hvor mye hvilket beløp vi nødt til å betale rente av det første året? Det et viktig spørsmål. En gang til. Hvilket beløp vi nødt til å betale rente av det første året? 30.000, ja. Det disse 30.000 som står her, vi nødt til å betale rente for det første året. Så hvis vi kaller renta det første året for A1, det er så viktig at jeg har lyst til å skrive det her. A1 lik rente år nummer 1, altså første året. A2 lik rente år nummer 2, og selvfølgelig A3 lik år nummer 3. Så hvis vi skal ha et bokstavuttrykk, hva renta første året?
Vi skjønner at vi skal ha renta av 30.000, og la oss kalle renta bare for R. Man bokstavuttrykket, gitt at renta R. Hva renta det første året? Hva renta det første året? Ja, det 30.000 ganger R, ja, men hvis vi tar det ved bokstavuttrykk, så blir det ikke 30.000, men derimot K0 ganger R, ja. Ok, da har vi kommet så langt. Greit, tar vi neste. Her. Hvilket beløp skal vi betale renta av år nummer to? Og nå poengt etter kroner og øre. Hvilket beløp skal vi betale renta på i år nummer to? 20, ja. Det helt rett. Og hvis renta R, hva blir da det matematiske uttrykket for renta som vi må betale det andre året? Ja, la meg skrive så alle hører det. Det blir, vi kaller det RA2 da. Det nå vet jeg ikke om jeg får plass til dette her, da, så jeg må jukse litt. Sånn. Det blir K0 minus K0 delt på R, og det dette vi skal betale R av. For det her jo 20.000, altså 30.000 minus 10. For det her jo 30.000 minus 10.000, og det det vi skal betale renta av. Det bare så 20.000 for å ha betalt inn et avdrag her, så år nummer to det bare så 20.000 da vi skal betale renta. Og så siste året, så juksa jeg enda litt og skriver sånn. Da spør jeg spørsmålet igjen. Hvilket beløp skal vi betale rente for det tredje og siste året? Gi meg et tall. Hvilket beløp skal vi betale rente for av det tredje og siste året? 10.000, ja, det rett. Men hvis vi ikke skal skrive det her ved hjelp av tall, man skriver et bokstavuttrykk for det, hva blir da renta år nummer tre? Det har vi jo kalt A3 er lik. Hva slags uttrykk er det som skal stå her? Det blir K0, som 30.000, minus 2 ganger avdraget, som 2 ganger avdraget, og hvert avdrag i K0N. Så hele dette uttrykket her 30.000 minus 20.000, som 10.000, så hele parentesen her 10.000, 30 minus 20, som 10.000, og det 10.000 skal vi betale rente for. Med andre ord, hva kan vi si om renta? Blir den mindre og mindre og mindre? Eller blir renta større, større og større? Mindre eller større? Mindre. Sånn fungerer et serielån. Og den summen der skal vi på elegant vis summere i neste time.